gjør de definitivt, og de har jo godt håp også om å fortsette på det sporet. Samtidig så er det jo et annet lag da som kommer til Haugesund i dag. Strømsgodset, de hadde ballen veldig mye mot Haugesund, gjorde en god del feil på egen halvdel, og det straffet Haugesund dem for så definitivt. Så spørs det da om Start greier å spille kamp uten å gjøre akkurat de feilene og kanskje skåre et mål. Så vi får vente litt grann med å friskmelde Haugesund. En seier til i dag vil bringe dem langt på vei til å være tilbake til normalen. Det er altså Sørlandet mot Sør-Vestlandet som starter denne lørdagen fotballmessig. I nydelig sol i Haugesund. Selv om det er noen skyer rundt omkring, så har de ikke greid å bryte igjennom eller stoppe sola fra å komme igjennom. Espen Berntsen, veteranen fra Øvre Vang, representerer fart. Han er dommer i dag. Og her har vi lagkaptein da, Gudmundur Kristiansson og Vegard Skjerve. Kristiansson tilbake fra skade. Det er viktig for Start, som altså må greie seg uten Espen Hoff og Espen Børufsen. Skjerve med en solid opptreden i sist kamp, og her ser vi de andre som skal spille sammen med Skjerve. Spent naturligvis er vi på Simon Dijo og også på Christian Gytkjær. Kan han begynne å score mål igjen? Har altså bare én scoring denne sesongen. En av Haugesunds ni scoringer totalt på ti kamper. Litt bedre har det da vært hos motstanderlaget, som har skåret flere mål, men har færre poeng. Og der blir det en god del endringer da, for inn har kommet Kristiansson, det er nevnt. Robert Sandnes har kommet inn, Solomon Novello og Dale har kommet inn på dette laget til fordel for de to som er ute med karantene, som er Espen Hoff og Børufsen, i tillegg til Lars-Jørgen Salvesen og Ole Martin Rindarøy. Rindarøy ble syk og kunne ikke være med i droppen i dag. Sandnes, han går over på venstre bekk. Det betyr at Vikstøl flyttes til høyre. Og Dale spiller høyre kant. Holdingen venstre kant, mens Kristiansson går da inn som sentral midtbanespiller. Og Vello og Williamson skal spille spisser. Her har vi lagkaptein Kristiansson. Han får en nøkkelrolle på midtbanen sammen med Kristoffer Ayer for Start i denne kampen. Og så da denne mannen, Simon Dijo, med to mål og en kraftpakke av en spiss. Skal det være nok en gang vi ser da at Haugesund greier å leite fram målskårere på Haugesund stadion. Espen Berntsen blåser i fløyta, og vi er i gang i Haugesund. Starter med en lang, lang pasning fra Patrick Olsen. Vi prøver at det blir et trykk tidlig oppe på Starts halvdel. Dijo er fint ut på venstre og får lagt inn også. Det blir avslutning med en gang, og det blir det. Den smeller over mål, og det er utspill fra Oppdal. Etter 20 sekunder så får vi den første muligheten til Haugesund. Så det er Haukås som kjemper durabelig der. Og greier til slutt å gjøre sitt til at ballen havner foran føttene til Christian Gytkjær. Ja, det var et varsko det for Oppdal og resten av startlaget. Nære på å ta ledelsen altså etter bare noen få sekunder av kampen. Den går direkte ut til innkast fra Håkon Oppdal. Rast i gang Harald Seid. Så løper han forbi ballen. Ja, den har ikke vært ute ennå. Der var den ute. Selv om Patrick Olsen greide å få den inn på ballen igjen. Eneste som er skadet i Haugesund-troppen nå, det er jo Erik Melland. Kristiansson spilles den langt inn i bakrommet hos Start, og den går så langt inn som til Håkon Oppdal. Kristensen og Dijon spiller med hverandre. Amerikaneren er tilbake igjen til Håkon Oppdal. Kom igjen! Kom igjen!
har altså ikke vunnet på bortebane hittil denne sesongen start. Det er jo ikke det eneste laget som ikke har gjort det da. På de siste fem kampene så har det blitt en seier, en uavgjort og tre tap for sørlendingen. Dijo jakter på den og vinner den også før den går ut over linja. Kommer seg rundt en mann, og så får han lagt det langs bakken. Der Oppdal, og der går de for Haugesund. Trykker til fra start her nå, hjemmelaget. Se hvordan han kommer seg forbi der, Gigi. Mikael Kristensen. Rundingsbøye. Dagens første dødball. Så får han den en gang til, og høyt inn i feltet denne gangen, og der er det på for Gitcher igjen, på bakre stolpe, men han kom ikke høyt nok opp. På ballen er Gitcher. Vi får ryddet unna ved første anledning start, så kommer det en gang til. Da er Gitcher litt for langt fremme. Han har hatt utgangspunktet en meter eller to lenger bak, så kunne han ha stanget den rett inn. Etter tre minutter så har Gytkjær vært involvert i to skåringsmuligheter allerede. Og det er jo bekymringsfullt for denne mannen, naturligvis. Start har ikke vært i nærheten av målet til Per Christian Bråtveit ennå. Haugesund vinner igjen, så kommer Sandnes. Innlegget ikke godt nok. Rett inn i fanget til Bråtveit, som er tatt ut på U21-landslaget. Vi skal møte Aserbaidsjan. Unnskyld, det er jo A-laget. Det er Bosnia og Østerrike. Bosnia i en kvalifiseringskamp, Østerrike i privatkamp. Mens han skal være med på første del av samlingen til A-laget, som skal møte Aserbaidsjan. Vikstøl skjermer den ut til innkast. Kristiansson. Herlig må spille ballen og beholde den, og greier det også. Så er det litt for langt fram. Ser seg om De Jong. Ser at muligheten var best framover. Bamberg. Kristiansson til innkast. Nei, den gikk ikke ut den. Fantastisk mottak med brystet av Gigi. Så løper Harald Seid og får ballen. Og det går vel til hjørnespark igjen. Her får en start på kampen fra senegaleseren Gigi. David Myristam legger til rette mens Gigi er inne i feltet og venter på at det skal komme gode saker. Den kommer. Og Oppdal har det. Harde cornere på første stolpe. Forsøker her da å hede den bakover i feltet. Går nok en gang ut innkast. For andre gang. Fra Håkon Oppdal. Her må John løpe fort. For å greie å hanskes med Gigi, som ikke gir seg. Og så skaper han frispark for Alex De Jong. Han blir en håndfull å hanskes med i løpet av denne kampen hvis han fortsetter på denne måten, De Jong. To mål altså mot Strømsgodset. Ikke få ballen inn bak seg, gutta! Han vil gå inn bak! Holde ballen i laget! Han vet seg igjen! Skapt en god stemning på tribunen de første minuttene, Haugesund-laget. Her er det nesten igjen, men denne gangen blir frispark for start. Søren Kristensen som treffer både ball og mann. Først
første muligheten til start til å få ballen ordentlig inn i 16 meter feltet til Haugesund. Det er stedet inn igjen, og der Vikstøl. Han enkelt på Brottbergt. Spill fra Håkon Oppdal, skal vi håpe for hans del av at en mann holder seg inne på banen denne gangen. Jostein Grenheim sitter relativt rolig. Mens de andre trenerne. Da var det gående. Greier å komme seg opp igjen, få med seg ballen der, og nok en gang markerer Berntsen. Ikke en frispark. Vanberg, det innkast. For Haugesund. Kristiansson her sparker den rett i beina på Søren Kristensen. Så går den ut til kast for start. Nå er det en danske, men da Kristensen på begge lag her. Søren hos Haugesund og Mikael hos start. Da kan start komme fremover. Det ledig ute på motsatt, og det frispark. Det blir Ayer tatt, og da tror jeg det kanskje skal banke et gul kort. I hvert fall blir det tilsnakk. Ja, ikke noe kort. Han er voldsomt inn i taklingen der, Haukås. Langt fram, ut på høyre. Utkjær er langt tilbake og fikser den. Så kan start komme. Williamson, fin ball ut på høyre. Og der skal jo den sitte. Han bommer rett og slett på ballen her. Andreas Hollingen, stor, stor mulighet for start. Nå får vi den servert. Treffer ikke ballen ordentlig. Haraldseid sto der også, men han hindret ikke Hollingen på noen måte. Didjo kommer seg forbi. Og en gang til. Så går han en gang til rundt Ayer. Og der er det litt av tillegg som blir slått ut. Og innkast, og Didjo bare kjører på. Vegard Skjerve. Seid blir tatt, og det finnes bak. Hadde jo en god bortestatistikk relativt sett i fjor start. 5 seire. 1 uavgjort. Det ble litt av 9 tap da, men det var ikke så gærent. Det kommer Bamberg. Det var litt vanskelig å starte av muligheten. Ovello mister ballen igjen. Han har trøbbel med å etablere spillet sitt hittil start. Haraldseid dratt til Gutskjær. Didjoen i midten. Gutskjær blir hindret. Det er utspill fra Håkon Oppdal i startmål. Forbi Alex John.
så det til slutt Kristiansson som går kraftig inn I duell. Så spretter den også bort I foten da til Gutkjær og den med Henrik Hjørnespark. Fortsatt ledige plasser på tribunen I Haugesund, men brukbart oppmøte likevel. For et innlegg. Men Alex De Jong, han har sin fulle hyre nå. Han greier riktig nok å komme tilbake I duellen og hindre Gigio nok til at hans neste berøring ikke blir patent. Ivrig Monsiva Mjelde ser at det ting som ikke helt funker. Kristiansson tas ned. Av Kristensen var det, men han mister ballen igjen fort. Det duell igjen da, denne gangen til John først. Nå spiller den tilbake til Oppdal, men litt for løst. Oppdal, han nødt til å bli felt Oppdal, og det frispark for startkeeperen. Så en liten diskusjon. Eller norsk eller engelsk Gigio, så vet ikke helt om franskkunnskapene til Espen Berntsen 100%, men han kommer voldsomt inn I duellen der. Jeg hører Mosiva Mjelde aktiv I sin coaching, som det heter, på sin linja. Kampen har ikke vært med knapt kvarteret, og det har skjedd masse allerede. Men ingen mål på Haugesund stadion. Myrestad ser etter Gutkjær. Vikstøl. Williamson blir stillestående der, fanges opp av Ayer. Lennery spiller over mot venstre. Novello. Ja, det nesten gjennombrudspasning til Robert Sandnes. Det var ikke mye om å gjøre at den kom fram. Det har kanskje blitt lagt litt vel mye press på skuldrene til unge Ayer. Han har jo tross alt ikke mer enn 17 år. Det liksom forventet at han skal dominere hver eneste kamp. Sandnes, som opprinnelig fra Ålesund. En av de ikke så alt for mange nordmenn som har vært på Island og spilt fotball. Selfoss og Stjernan. Som får en dødball. Der han I gang Gigio. Her blir det også innkast. Det to mann I ryggen og en foran seg. Gigio likevel så beholder Haugesund ballen. Det ikke frispark der inne. Foran seg. Dribler og skyter og så blir det blokkert. Mikael Kristensen. Til slutt kommer den ballen ut igjen på banen. Så går den I beina på Bamberg og har altså en fordel. Nei, fikk ikke det. Det blir heller ikke Jørgen Spark. Utspill.
Håkon Oppdals 5 meter. Sarpsborg, Håkon Oppdal. Til til slutt i tapt likevel da. Ikke helt kontroll på den Bråtveit. Det blir innkast for start. Når var det på banen 5 ganger i fjor også Bråtveit. Nå spiller han sin 8. kamp for sesongen. På en kontring, men det godt spill av Haugesund. Så det en mann nede, og Donald Gåsøy. Kristensen som fikk en arm i halsen, var det det? Skulderen til Kristiansson. År i Nordsjælland så kom han altså til Haugesund foran denne sesongen, dansken. Gutkjær, en flott, fantastisk vending, og så ikke skudd ordentlig innstilt. Henningen ned, og så vender han vekk. Mikael Kristensen på mesterlig vis. Og den gikk imellom målet. Og Jinju. Fra Gutkjær. Den skal vel Oppdal ha kontroll på. Snart 20 minutter, og Start holder fortsatt nullen. Og det muligheter. Mange situasjoner foran Oppdals mål. Uten at han nødvendigvis har behov for å gripe inn og dra fram klasseredninger. Ennå i hvert fall. Williamson til Ayer som ikke kommer seg forbi. Effektivt stoppet av Vegard Skjerve. Start ballen der oppe. Det er søle bort en god mulighet til å komme seg til angrep, men det gjør Jinju her også. Upresist, og dermed Gutkjær som stopper ballen. Vikstøl. Hardt og langt fra Håkon Oppdal. Den vinner Kristiansson. Jansson går i bakken. Det går passninger konsekvent nå til feil spiller. Det da. Det John, han slår opp i ut med armene og mener at der burde jo enten Ovello eller Hollingen ha startet et løp. Sender den til Feirman. Kristensen ut til venstre. Der Dyrestam. Dyrestam.
frispark. Det er hjemmelagets favør. Som stopper sin sekser kollega Patrick Olsen. Gjort 17 år venter altså Ayer. Inn fra Bamberg, den går helt inn til Håkon Oppdal. Han skulle gjerne ha satt i gang raskt, men det var egentlig ingen å sette ballen i gang til. Han spekulerer fortsatt og ender med et utspill. Nå får han bare håpe det beste. Ramler i foten på Daniel Bamberg i stedet. Der er Jijon foran Jiju. Ayer igjen. Williamson legger den tilbake. Igjen løpet sitt. Ut til Vikstøl og inn igjen til Emil Dahle. En forbi en Manovello, og en til, og enda en, og så skyter han, og der er Bråtveit, gir en retur, men tar ballen igjen. Ja, da så vi litt av det Ovello kan. Solomon Ovello. Han har vært i start siden 2009. Harald Seid får gå ufortrødent videre her. Og Jiju vender og skyter. Og vi gikk utenfor, men det hjørnespark. Harald Seid fikk enkle arbeidsforhold der, synes jeg. Så ser vi Ovellos dans fram til det skuddet, som er et enkelt skudd i og for seg. Og i en liten retur, det er Bråtveit. Det gikk greit. Så er det Bambergs corner. På første denne gangen også. Kan de komme på en kontering her da? Nei, det blir frispark for Start. Berntsen ser at Start ikke greier å beholde ballen. Der på Gudmundur Kristiansson fra Søren Kristensen. Det er en svak passning fremover. Så er den også ikke spesielt god. Bamberg, Gytkjær, blir stoppet effektivt, men det er utrolig dårlige klareringer her av Start innimellom. Harald Seid, der er Alex Dijon med en sugende sklittakling, greier også å hindre ballen å gå ut over linja, helt til han skal sende passninger fremover. Så som han siktet på noen på tribunen, bommet på det og traff reklameskiltet. Vikstøl, han kan jo bekle begge bekkposisjoner, selv om han stort sett har vært venstre bekk, men Robert Sandnes er en bedre høyre bekk, unnskyld, en venstre bekk enn høyre bekk, og at de derfor har flyttet over på Vikstøl. Bamberg. Så er det Elvesund som får ballen. Jeg tror det markeres på hens fordi ballen
ikke var helt ute. Startspilleren tok den med hånda. Han var litt ivrig der. Vi ser da. Her er det ikke lett å se ballen. Mulig å se på de bildene, men jeg har inntrykk av at den ikke var helt ute, den ballen. Det er jo så... Frisparkesituasjonen for Erkan har vært fra ballen inn, og der opptar det igjen og tar den i sikre klyper. Ja, det har ikke vært noen som har kommet Oppdals vei som har vært vanskelig fram å ta hånd om. Avslutningene til Haugesund har jo enten blitt blokkert, gått i en startspiller og til hjørnespark, eller gått utenfor. Haukås som går og tråkker litt og kjenner på et eller annet i nederst på leggen, ser det ut som. Han er fortsatt på banen. Og Haugesund har jo da også en del å ta av når det gjelder innbyttere. Oppsetning til Start, som har tre utespillere. Det er Jon Hodne Myhre, Jon Ola Nordheim og Lars-Jørgen Salvesen. Og i tillegg Ingvar Jonsson, som... eventuelt kan tre inn for Oppdal, hvis det skulle skje noe med han. Fast der nå, Haugesund. Haukås. Kjenner han ikke noe løsninger Myrestam, og så går han en runde, og da forsvinner ballen i beina på Emil Dahle. Her er det rom forover for Start. Hvis de nå tar den, og det gjør de. Hollingen. Han blir litt for treg i den duellen. Til å kunne tenke på hva kunne startspilleren fra i fjor, Ernest Asante, gjort med en sånn ball med hans fart. Men det er jo Stabæk. Vikstøl til Novello. Den passningen fra Vikstøl, den går utover linja, gitt. Halvtime spilt. Og Haugesund stadion. Dette er kamp 2 i dag. Molde mot Sandefjord. Og Simor fotball den også. Etter at vi er ferdig med denne kampen, så starter den. Og så er det på TV2 Sport Premium. FA Cup-finale. Arsenal mot Aston Villa. Det er mye godt å velge mellom. Også på denne siste dagen i mai. Sandnes, det er en god ball til Kristoffer Ayer, som kommer seg inn og får fyrt av et slags skudd. Helt ufarlig for Per-Christian Bråtvedt. Men det er naturligvis fortsatt liv i håpet til Start om å ta med seg både 1 og 3 poeng her nå. Spesielt hyggelig statistikk når det gjelder kamper uten å slippe inn mål. Start. Det har holdt en halvtime nå altså. Det blir ikke mål av det der heller. På de siste 40 kampene så har Start holdt 0 kun 1 gang i tippeligaen. Det var mot Viking borte i fjor da Start vant 1-0.
ingen I gult og svart. Ja, det går trangt der, og det ble litt for trangt for Kristiansson. Haukås. Vinner ball, startballen. Taper den igjen også. Det blir en balltap her fra begge lag. Ikke frispark. Haugesund kommer. Det mange folk nå. Juju på høyre sida. Han får aldri ball. Vi har sett litt mindre til Simon Juju siste minuttene. Vi så spesielt I de første ti. Det frispark. Et dytt ryggen der fra Skjerve og Williamson. Selv her, Ayer. Gudmundur Kristiansson vender den ut mot venstre. Der holdingen. Innkast for start. Ayer igjen. Mister den. Jo. Ja, det en precis passning. Haukås litt dårlig mottak, og da forsvinner den muligheten. De John får den utover. Emil Dahle nå. Det holdingen helt alene på motsatt, men det langt dit. Da blir det inn til Ayer I midten. Og Vello. Og fortsatt høyre siden nå da, start med Vikstøl. Kan utfordre. Heller tilbake til Kristoffer Ayer, som tar den på egen hånd. Blir det trangt foran ham. Vikstøl og Ayer igjen. Myrestam der. Sender den ut I innkast for start. Borte fra banen, så da kan vi få tatt et innkastet. Dahle finter både seg selv og motstander, og ballen ut over kortlinja. Emil Dahle som fra Molde da. Grinev her, han sitter trolig og pent på benken stort sett I hele første omgangen. Monsina Bille på sin side har vel ikke vært på rumpa et eneste sekund. Bamberg. Det ikke frispark. Svak passning fra Sandnes. Fra Patrick Olsen går det til Gytkjær. Han offside. For seg, slik vi husker vi har sett Haugesund I mange kamper inntil kampen mot Strømsgodset. Skaper situasjoner uten at det blir de store målsjansene. Her ser vi vel på det bildet at Gytkjær de tilstrekkelige centimeterne I offside som gjør at assistentdommeren vinker. Selv om det var en litt skjev vinkel og umulig å fastslå det 100%, men jeg tror det var en riktig bestemmelse fra assistentdommeren. Nå kommer Harald seg inn foran mål. Der Jijo, men det vel også Jijo som nå har begynt å få litt bedre kontroll på bevegelsene til senegaleseren I Haugesund-drakt. Bollingen kommer ikke forbi Bamberg. Innkast til start. Fornøyd nå Mjelde, begynner å kikke på klokka.
Setter frem lompa og beholder ballen, og så sender han den rett I ryggen. Søren Kristensen, så blir det frispark for start til slutt da, likevel. Det den situasjonen, og Bamberg går og velger opp. Barker sammen. De to bak, sammen med Bråtveit, som også var litt sent ute, men det ble aldri farlig. Dytt I ryggen, fører til frispark for Haugesund. Det langt hold. Bort den muligheten. Modello går og går og går litt for mye med ball, og det straffer seg. Bamberg. Den kjente naturligvis Robert Sandnes godt. Bamberg bort og ber om unnskyldning I solidaritetens navn. Hvis det noen som spiller med sus I fotball. Sande stakkar, han må hjelpes på beina igjen. Sandnes får applaus fra publikum når han karrer seg på beina opp I stående. Og griner på nesa, men fortsetter. Beina til Patrick Olsen ned. Start inn I de siste fem minuttene av første omgangen. Didjo til Bamberg. Og den får han ikke tilbake til Didjo, for der Didjo og nikker den ut til Haugesunds fjerde corner. Han hadde sine problemer med Jiju I starten av kampen Dijon. Han greide å løse det på en god måte. Bambergs corner på første stolpe nok en gang, og en svak avklaring. Haugesund får til slutt sendt ballen ut til Bamberg. Da kommer det nytt innlegg. Den rett på Håkon Oppdal. Den står der ballen kommer. Sørger for at han unngår situasjoner som gjør at han nødt til å sprelle. Alt for mye, men her da kan det bli 1-0. Det blir ikke det, for Oppdal der med en fot. Søren Kristensen. Trodde han vel nesten han skulle score. Nydelig ball, og plasserer den, tror han, I Oppdals venstre, på venstre side Oppdal, som går til høyre med kroppen, men beholder foten på bakken og redder med beinet. Frisparket, som da også blitt etter hvert, blir slått inn. Der var det litt kommunikasjonssvikt. Skulle Oppdal ha tatt. De fikk ikke sjans til det, og så offrer de seg her. Kaster seg ned, blokkerer skudd. Langt ute på banen. Det gir mulighet for en kontering, men Novelle bruker for lang tid. Hadde mange muligheter til å slå gjennomlyspassning der. Uten å gjøre det. Den jo ikke god nok. Ja,
Haukås var jo skadet I hele fjor. Spilte ikke ett minutt. Sjål. På banen for niende gang av ti mulige. Niende gang av elve mulige blir det med. Eriksson med ryggen. Holdingen får med seg ballen. Mange biter rundt ham. Han spiller støtte til Kristiansson. Så Vello. Han drar den ut på høyre til Vikstøl. Ajer, det blir for trangt og vanskelig. Gudskjær kan få den med seg. Og kommer seg unna to situasjoner her. Så Jejon god og greier å stoppe Gudskjær som bruker litt for lang tid. Kunne ha dyttet den ut på høyre til Bamberg. Smart avklaring. Kristiansson står I veien for innlegget. Bamberg kommer seg forbi mange nå, men til slutt så ser vi stopp. Ja, den ikke ute enda. Der den ute. Det blir Haugesund som får det innkastet. Et minutt igjen, og så det lagt til et minutt også på Haugesund stadion I denne første omgangen. Vikstøl trådte litt ekstra, og får den inn igjen til slutt til Oppdal. Så kontant feier den utover, og inn på halvdelen til Haugesund. Gijo, ja, han løper fortest, kommer først på ball, og ballen utover linja, men jeg tror den var ute først, ja. Og da det utspill. Håkon Oppdal igjen, eller vi hvert øyeblikk inne på overtidsminuttet. Det har vært Haugesund som har styrt denne første omgangen. Men har ikke greid å produsere sjanser nok til å score mål, eller til å utnytte det overtaket de har hatt. Kunne jo scoret allerede etter 20 sekunder, Gudskjær. Start også funnet ut av det litt defensivt. Greide å neutralisere Gijo til en viss grad. Samtidig så har det skortet litt på presisjon når de har fått ball framover, og dermed så blir det Haugesund stort sett som får disse mulighetene, men også I hjemmelaget så har det vært mye svake avleveringer. I sum så ender det da med en 0-0 kamp I denne første omgangen. Her det Patrick Olsen som får seg en solid smell. Bommer på ballen rett og slett Sandnes. Og treffer Patrick Olsen. Og så blåser Espen Berntsen av kampen mens Patrick Olsen blir liggende nede. Det var et rent uheld fra Robert Sandnes. Han fikk ballen på den ene foten og skulle sparke, og så var ballen borte, og den gikk I lufta. Og Patrick Olsen han avslutter første omgangen på sidelinja, mens Gijo han tusler av banen uten å ha fått scoring I denne omgangen. Selv om han prøvde hardt I starten, Håkon Oppdal han holder nullen for start. Og så har vi Haugesund-kaptein der nede hos deg, Anne. Ja, Vegard Skjerve, hvordan oppsummerer du omgangen for deres del? Det så omgang. Vi skaper noen sjanser, så hvis vi setter dem, så blir det bra. Ja, for det åpner jo friskt, og så får det litt mer trøbbel.
Ja, vi legger oss ned på å tro det skal gå av seg selv der, så vi må bare få opp trykket i andre gang og så sette sjansene, så vinner vi det her. Takk skal du ha. Her står også ved siden av meg startkaptein Gudmundur Kristjansson. Hva sier du om det dere leverer her? Jeg synes det var ståbra defensivt. Skaper 2-3 sjanser, så vi må bare stå på og da vinner vi kampen. Takk skal du ha, og vi i studio vi er straks tilbake. Du får høydepunkter, du får analyser, og så skal du få møte den eneste på Haugesund-trening denne uka her, som er klar for både landslag og Champions League-spill. Mellom Haugesund og Start. Vi har snakket litt, Joakim, om hva vi forventer fra Haugesund. Start, tror du de kan komme med noen flere offensive bidrag nå utover i kampen? Ja, altså jeg hoppas jo det for kampens skull også. Jeg tror Mjelde er besviken når han stiller opp med 4 mer eller mindre sentrale midtbanespillere i midtbaneleddet. Och en Ovello då som lite mellan spiss och mittbane. Att han har större bollsäkerhet än vad de har haft. Men det har varit en, max 2 passningar sen när man spelar bort bollen också. De måste sänka skuldrarna sina och få en större passningstrygghet i spelet sitt. Man ser att de spelar med extremt höga skuldrar. Ja, och det är intressant när vi hörde Mjelde för kamp vad som var plan, vad de hade jobbat med. Och så får man se de första 45 så stämmer ju inte kart och terräng helt. Nej, ingenting stämmer och det är ju igen, vi har pratat om det många gånger tidigare. Självtillit är omtrent 90% av fotbollsspelarna och självtilliten den är som bortblåst hos det här startlaget efter en många tunga kamper här nu också. Så jag tror de må få en del goda upplevelser, se att de lyckas med en del goda angrepp för att få fart på sakerna. Nu har de ju ingen våldsom bänk idag heller. Har de någon alternativ egentligen? Nej, de har väl inte det. Inte som jag ser det nu. Det är klart, ska de fram och jaga mål sen så är väl Salvesson ett alternativ. Men jag tror de har inga alternativ som kan bryta upp matchbilden och mönstret någonting. Nå ser vi lagene er på vei ut på banen her igjen. Vi skal også straks få et ord med begge lags trenere før andre omgang blåses i gang. Ja, før vi får det så skal vi ta med at det blir et bytte på startlaget. Det er Andreas Hollingen som går ut og inn kommer Jon Hodnemyr. Så nå da er... kommer vel da til å legge seg på høyre kanten, antagelig. Så har du Jostein Grena der. Hva har dere snakket om i pausa, Jostein? Nei, vi må fortsette å trykke på, men samtidig være fokusert og konsentrert tilbakeover. Vi ønsker å holde nullen, og så bare jager det målet fremover. Takk. Måns Ivar Mjelde, du gjør et bytte. Hva er bakgrunnen for det? Nei, Andreas Hollingen sliter med ryggen og blir verre og verre, så vi må bytte. Så Emil Dahle går på andre siden og Jon Hodnemyr inn på høyre kant. Han har stor fart, så jeg håper vi kan utnytte det i andre omgang. Da fikk vi svar på det også, at Hodnemyr da blir høyre kantspiller, mens Emil Dahle bytter fra høyre til venstre. Så vi ser om det gjør noen forskjell da på dette startlaget. Da har det bare 2 spiller igjen å sette inn på. Det er da Jon Olav Nordheim og Lars-Jørgen Salvesen. Innstårkaster. Stusses videre av Williamson, rett i beina på skjervet, og så inn igjen til Bråtvedt. Ingen endringer på Haugesund-laget da. Sandnes vinner den, forbi Dahle. Så kan Gutskjær ta den ned, men det blir for upresist det også. Så ender det vel til slutt med et innkast for Haugesund. Over fra skjermet. Den tatt ned av
det Olsen som ikke får gitt den til Bamberg. Der Olsen. Ja, han greier å beholde ballen i spill for sitt eget lag, dansken Patrick Olsen. Fjord var han på lån fra... Italia til Strømskodse. Fikk både noen kamper i Inter, Patrick Olsen. Nå er han permanent i troppen til Haugesund. Så nå kommer det Bamberg. Den går over Gijo. Harald Seid får til slutt ballen. Sender den inn igjen til Gijo nesten. Det var det forbi ham. Ayer var der og stoppet. Williamson. Så blir den passningen tvers over i retning Oddemyr alt for lang. Skjerve, han går og går, og startspilleren rygger og rygger. Gijo blir litt for mye for ham. Så er Espen Bergsen der hvor ballen kommer. Så blåser han frispark for start. Det er tråkk på foten her fra Søren Kristensen. Og Jostein Grinev, han er villig til å ta en diskusjon på den avgjørelsen. Jeg tror dommeren hadde rett. Kaster fort til Ovello. Hodnemyr inn igjen i midten til Kristiansson. Ayer, Ovello. En gratis mulighet. Nesten blir det for Williamson. Han får ikke kraft på skuddet sitt. En dårlig passning som ender i beina hos Williamson, som nærmest ruller ballen pent inn til Per Christian Blåtveit. Sender en foran mål. Der var det ingen løp som var raske nok. Holder ballen nå. Emil Dahle utfordrer Harald Seid. Går inn i feltet, men så blir det litt for vanskelig. Står opp her start nå. Holder ballen enda en gang. Sandnes har på seg en mann. Rundt Harald Seid. Inn foran mål. Og Williamson er her. Og så er det ikke offside. Det er scoring. Kristoffer Ayer skårer sitt tredje for sesongen, og det er sørlendingene som tar ledelsen på Haugesund stadion. Sandnes gjør en god jobb der, innlegget først. Og så mener alle i forsvarsrekka hos Haugesund at Ayer må ha vært i offside. Det er helt umulig å se ut ifra de bildene, men det blir ikke vinket for det. Og Kristoffer Ayer, 17 år gammel, han skårer for start på bortebane. Da blir det stille på Haugesund stadion. Superform.
Det er et hardt skudd. Så glipper han ned bittelite grann. Men det er bare noen centimeter. Han har den i sikkert grep. Ja, det var jo dette startlaget trengte. Tidlig andre omgang. Det var et godt angrep, men også et mål. Der. Kristensen vinner halvveis. Så bommer Myrestam på ballen. Lager frispark. Han blir irritert. Han har en meget god kamp mot Strømsgods Patrick Olsen sist. Han har blitt tyngre i dag. Helt inn i 16 meter feltet på den dødballen, som det ikke får noe særlig ut av. Kristensen roter nesten bort ballen, men Haugesund beholder det. Det er Bamberg. Gigio til Olsen. Det var Kristiansson. Også Sandnes. Emil Dahle tar det ned. Haugesund får kastet. Responderer Haugesund-laget da på å komme under. Hvordan responderer startlaget på å lede? Skal Dijon ha kontroll på? Øker den bare inn på halvdelen igjen og til innkast for Haugesund. Rett i muren, og start overtar ballen etterpå til Harald Seier. Til Gyskjær, og det offside. Ja, da fikk han et kjenning, Gyskjær, men nå er det altså annullert. Det
vanskelig å se hvor Gytjen var akkurat på det bildet der. Som får tilsvarende mulighet da. Venstre for Haugesunds del var ute på deres venstre, ikke ute til venstre for deres del, så det til høyre for Haugesund for start nå. Gudmund Kristiansson, Vikstøl ved ballen. Start legger ikke noen spillere inn i Haugesund-muren. Det tyder på at de satser på et innlegg. Så løp inn i feltet. Ja, Vikstøl. Han prøver på skudd der, og det går retning av Bråtveit. Meget godt forsøk av Rolf Daniel Vikstøl. Og en god redning av Bråtveit, som er veldig rask. Han står jo lengst unna det hjørnet. Når han først kommer på ballen, så har han jo bra kontroll. Et godt frispark, en god redning. Hjørnesparket kommer. Vello. Ut igjen på kanten. Så går den til innkast for start. Interessant utvikling av kampen. Vi hadde jo liksom regnet med at Haugesund skulle komme ut i 100 også i andre omgang. Så var det start som tok ledelsen etter 5 minutter. Her det frispark. Da kommer vel det første gule, tror jeg, opp av lomma til Espen Berntsen. Det gjør det, ja, til Emil Dahle. Som var med på katastrofesesongen til HamKam i fjor. Det var frem til sommeren. Der han kom til Stabæk. Nei, det var han ikke. Han dro til Stabæk før sesongen. Sånn var det. Han slapp å være med på nedrykket til HamKam, som nå har hatt en middel start på andre divisjonssesongen. Oddemyr. Laban går langt ut før han stopper den, og innlegget inn i feltet. Der er det bare én startspiller, og han har ingen mulighet til å få ballen. Passert av andre omgang. De som kom til Haugesund stadion med en forventning om en reprise fra 4-0 over Strømsgodset, de har fått seg en skuffelse. Det har David Nyrestam og de andre på banen også. Før startet Haugesund, og vi må tilbake til 2000 for å
finne før gang. Det ble seier på Haugesund stadion for Start. Fortsatt lenge igjen av denne kampen. De har jobbet til seg et godt utgangspunkt for den siste halvtimen, i hvert fall Sørlandslaget. Patrick Olsen i foten på Gitchak. Så kommer den fram til Gijo, som sender en høyt over mål. Det var innom Vikstøl, og da blir det hjørnespark. Det er litt desorientert her, Vikstøl et øyeblikk. Setter fram foten, og vinner den ballen nå på mål. Det er en viktig fot på Start. I gang er det Gijo. Denne gangen er den ikke innom noen. Og da er det 5 meters spark for Oppdal. Det ligger han til et bytte snart også hos Haugesund. Så ser vi skåringen til Start igjen. Kristoffer Ayer altså. Ja. Kunne jo ha sett ut som han kanskje var i offside, men det er vanskelig å ikke ha kamera helt på linje. Myrestam, som skal ut for Joachim Åge Nilsen. I Haugesund-laget. Haukås sjekk forbi Vikstøl, men får en mulighet til. Tilbake igjen til Patrick Olsen. Vi ser da. Ja, han er ikke i offside for mannen som var helt til venstre i bildet. Han opphøver det. Da er det han klart, mens vi også fikk en mulighet til for Haugesund. Gudkjær vender, skyter, men nok en gang er Oppdal der. Da fikk vi heldigvis avklart dette med den skåringen til Start, som var helt riktig godkjent. Bamberg. Gijo mot John. Så jeg ikke lurer lenger Gijo av Gijo. Så kan Start komme, men nå er det to spillere der som begge to trodde den andre tok ballen. Både Ayer og Williamson. Jeg tror kanskje en av dem var i offside. Ut igjen. Så får Start med seg ball. Bonnemyr. Så da, endelig skal vi få dette byttet. Hvor altså David Dyrestad forlater ballen. Og overlater ikke bare ballen, men også ballen til Åge Nilsen, som tok det innkastet.
klare bekkplassen til Myrestam, Morgan Nilsen nå. Venstre bekk altså. Som spiller fra Oppdal kommer. Didjo. Tatt ned på bakken. Haukås. Morgan Nilsen i full fart bakover. På land, og Haukås skyter. Blir markert igjen av Vikstøl. Det har vært viktig Vikstøl, defensivt. Stoppet og blokkert 3-4, både skuddforsøk og innleggsmuligheter. Kunne ha blitt farlig, og Vello med en fin finte. Og så er det åpent, men der får han ikke den med seg ordentlig. Nå renner det ut i sanda, og nå er start i manken på folk. Det har fireren i takt der bak. Så kommer Oppdal vel og tar den. Nei, han glipper ballen, og så får den igjen av Gino, som ikke får kontroll. Der gikk det fra en stor, stor mulighet som Start skuslet bort til en likedan på andre siden. Tre fjerdedeler av kampen i Haugesund. Og Haugesund-spillerne begynner å føle at de har litt smått med tid nå. Åge Nilsen. Passning. Borge Nilsen får den igjen, får lagt inn, men der blir den stoppet, og utover linja til innkast. Nere Nonsens fra Vikstøl. Haukås kommer seg ikke til innlegg, men det blir dårlig. Feltet sklir bort over gresset og har kontroll på ball. Bortsett fra to utspill i første omgang som gikk utover sidelinja, så har Håkon Oppdal spilt en aldeles prikkfri kamp. Frispark for målskårer Ayer. Sekundene gå når de har muligheten nå, startspillerne. Emil Dahle. Det er ikke patent. Det er de beholder ballen en stund likevel, Start der oppe. En fin ball ble det til slutt til Gytje. Setter opp Bamberg. Det er både Haukås med seg, men aldri så langt. Motsatt. En frispark. Får Start. Harald Seid er misfornøyd. Ingen tvil om det vel. Sandnes vipper den over igjen til Emil Dahle. Ja,
Ja, det er et fint spill, og Vello tilbake igjen til Dale, som ikke rekker den ballen der utspillet fra Brodtvedt. Ja, det ble under 20 minutter igjen, og skulle Start makte det å holde dette, og så er det jo litt dragd av et lag som sliter med en liten dropp. Fravær av nøkkelspillere som Espen Hoff og Espen Børufsen. Og hjemmekamp neste runde mot Strømsgods Start. Det er spennende å se hva som skjer med Strømsgods laget etter trenerbytte. Spill mot Lillestrøm i morgen. Marien Lyst. Den sendes naturligvis på Simor fotball. Det er ikke frispark, markerer dommer Espen Berntsen. Det blir upopulært hos hjemmepublikummet nå. Offside også. Det synes jo det var en tilsvarende situasjon som da Robert Sandnes fikk frispark etter duell med Haraldseid for noen minutter siden den her. Den er blåst. Den er ikke nå. Vi ser da. Det er det som skjer etter at ballen er berørt. Han lander igjen, som er forårsaker det fallet. Det er vel det som også gjør at han velger å ikke blåse. I bakgrunn der Hodnemyr løp fra høyre inn i midten. Fikk ikke gehør for det, men han fikk honnør fra Monsieva Mjelde for forsøket. Spillpassning. Setter opp til Gytkjær, mens Tijou kom på et sugende løp. Han er fortsatt der fremme, Tijou, Bamberg. Så løper Dijon i duell med Tijou igjen, og går med seieren nok en gang. Amerikaneren fra New Jersey har hatt ganske god kontroll på Tijou, med unntak av det første kvarteret han kan. Her er Gytkjær, men ikke på ballen ordentlig. Vidjo til Båge Nilsen. Ballen skriver forbi alle sammen. Stoppet sa Kristoffer Haraldseid der ute. Patrick Olsen. Skal bli litt å jobbe med på tampen her for Startforsvaret. Og Håkon Oppdal, men det var ingen utfordring. Flaks. Haraldseid er også tatt ut i 21-troppen som spiller mot Bosnia og Østerrike, i likhet med sin keeper som snart har ballen her. Hvis
Jensen. Så kommer innlegget. Hvem var der da? Det var selvfølgelig Rolf Daniel Vikstøl, som feide den ballen ikke bare over mål, men over tribunetaket og ut på veien på baksiden. Vikstøl har vært Starts viktigste mann i forsvar i dag. Kristiansson nikker utover. Timet litt dårlig der, Dahle, så gikk de i hverandre. Begge to fikk seg en smell i hodet. Gikk vel verst utover Haraldsen antageligvis. Og litt ekkel spredt på den ballen. Og Haraldsen nikker ned i hodet til Emil Dahle. Fått et kutt i bakhodet og sy i hodet. I kveld kampstart 2045, Atalanta mot Milan i Serie A. Startet sendingen fem minutter før, så er det i morgen da, som jeg nevnte, Strømsgodset mot Lillestrøm. Kampstart 15.30, men vi er på plass fra 15.5. Haraldsen er på beina, mens Emil Dahle er på sidelinja og får blitt plastret sammen i bakhodet. Begynte ikke å blø Haraldsen, så han kan komme inn på en ganske snart. Da må startgjengen forte seg og få lappa sammen Emil Dahle, så de slipper å spille lenge med en mann mindre. Spilte jo over en omgang med 10 mann mot Sarpsborg sist da, på grunn av utvisningen til Espen Hoff. Det var jo ingen opplevelse det til slutt. Selv om det kunne virke som de skulle grabbe med seg et poeng også i den kampen. Alex! Alex! Ja, det ser ut som de er nødt til å foreta et bytte her. Start. Det tror jeg kan være smart, i stedet for å bruke masse tid på Emil Dahle og være med 10 mann lenge. Lars-Jørgen Salvesen er klar til å komme inn, mens Haugesund kommer. Er ikke blåst. Innlegget foran Tiggio, og så prøver han å få den i mål med Sola, men det er offside også på Gigio. Haraldsen kommer kjapt på beina igjen. Så er Salvesen på banen. Ut også med Emil Dahle. Eneste spilleren i dag som har fått gult kort. Dahle, han legger seg ute på venstre kanten. Sa jeg. Salvesen legger seg på venstre kanten. Plassen som Dahle hadde. Skåringen kom altså etter 5 minutter av andre omgang ved Kristoffer Ayer. Vi fikk etter hvert fastslått at han ikke var i offside. For Haugesund. Roger Nilsen kaster. Gigio til Gytjær! Der er Oppdal igjen! Og stopper det. Ja, det var nesten igjen for Haugesund. Nå er våken der Håkon Oppdal. Haugesund skal sette inn på Alexander Stølås de siste minuttene.
Velo. Ja, greier ikke å få med seg ballen. Vidstøl får frispark. Tar den selv. Var jo nære på en scoring på frispark Vikstøl tidligere i omgangen. God redning da av Bråtveit. Vi Salvesen. Han surrer bort ballen. Daniel Bamberg fram til Gytjær. Så blir det for vanskelig upresist for Gigi å få gjort noe med. Nikolai Kristensen tar ingen sjanser og sender dem bare rett ut over linja. Så får vi det bytte da. Haukås skal ut. Alexander Stølås inn. Stølås hadde jo en fin sesong i fjor. Spilte 28 kamper og skåret 4 mål. Salvesen. Ovello. Greier å holde på ballen der, Ovello. Og den spretter rett og slett for langt unna Oddemyr. Som da har tatt plassen på... Nei, han var på venstre sida. Nå er det i hvert fall Salvesen som bekler høyre kanten. Igjen til Våge Nilsen. Patrick Olsen igjen. Nok en gang til Joakim Våge Nilsen. Alexander Stølås blir stoppet av Kristiansson først. Han får lagt inn likevel. Så er det et befriende spark utover fra start sin side. Og da må Haugsund begynner på nytt igjen. Tilbake igjen til Bråtveit. Hvis det ikke blir en scoring nå da for Haugesund, så er det, var det liksom et skritt fram og et tilbake etter disse to hjemmekampene de har hatt på rad. Først mot Strømsgodset og så mot start. Og her kan Ayer komme alene med keeper. Kristoffer Ayer, skal han avgjøre det da? 2-0 til start! Kristoffer Ayer igjen! Og om det ikke er 100% avgjort, så er jobben nesten ferdig for start. Ovello greier å holde på ballen og sender den lekkert og elegant fram til Ayer, som holder hodet kaldt. Ruller ballen med innsida. Tett på foten til Bråtveit, som ikke kommer ned og får stoppet den. Og Kristoffer Ayer, han er tomålsskårer i dag. Da kommer det siste byttet også hos bortelaget. Jon Hodnemyr som kom inn etter pause. Han blir byttet ut igjen. Og Jon Olav Nordheim er da siste mulighet for en utespiller. Da har alle tre utespillerne, alle utespillerne i troppen har fått spill i dag. Velo stopper den ballen. Tilbake, det blir litt for langt fram. Så er det en 17-åring til
Fleming som skal få noen minutter på tampen her. Her har det Emil Hauge som varmer opp. Du er en av debuterte mot Strømsgods Hauge. Skal han inn på og spille noen få minutter. Et helt annet utgangspunkt for laget enn det var da han kom inn på mot Godse. Start kommer nok en gang. Der Ayer igjen. Og så er det ikke tre. Williamson skulle ha skåret der, men denne gangen så var Bråtveit med på notene. Kristensen sender den ut til Våge Nilsen. Ingenting har stemt for Haugesund offensivt i dag når det gjelder å komme til mål. Så er opptall der. Og slått en vekk. Nytt innlegg kommer. Havner i beina på Alex de John. Patrick Olsen. Størlås finter. Til Jeju, så er det frispark mot Jeju, som også får det gule kortet. Han var oppe med en hånd i ansiktet der. Og Mikael Kristensen. Som gikk ut. Også 17 år gamle Arendt Emil Hauge kommer inn. Ser vi muligheten til start. Fikst hælspark. Setter opp Williamson som prøver å plassere ballen på samme måte som Ayer gjorde da det ble 2-0. Denne gangen lot ikke Bråtveit seg lure. Ja, det begynner virkelig å lukte tre poeng tilbake til Kristiansand for start i dag. Det vil være en gigantisk opptur for startlaget. Dijo. Her kommer Stølås. Han får lagt den ut, og ballen går sidelengs langs målet. Ayer tar det med ro og ruller den forsøksvis mot Salvesen. Så er Juju langt tilbake og rydder opp. Snart inne i overtid som skal vare i tre minutter. Støl hender den ned i beina på Ovello. Han har god plass. Massevis av plass. Spiller den fram, og Ayer kommer i offside. Der er vi inne i de tre overtidsminuttene. Stemmer mye, mye bedre for start etter hvert nå, som de har fått spilt på seg den selvtilliten som vi hørte vår ekspert Joachim Jonsson prate om i pausen at de ikke hadde i første omgang. Det er frispark mot Gijo. Piping fra tribunene. Fra publikum som skjønner at det blir ikke hverken skåringer eller poeng i dag etter alt å dømme. I hvert fall ikke poeng. Helt inn til Bråtveit. Patrick Olsen. Daniel Bamberg. Det er de som hadde flotte kamper.
spilte god kamp mot Strømsgodset. Har ikke prestert like godt i dag. Skuffelse for publikum naturligvis, men ikke minst for de det gjelder selv. Det er offside. Disse tre poengene til start er uhyre viktige for tabellplasseringen. Sørge for at Start unngår å havne i den desiderte bunnstriden. Grine må innse at alt var ikke i orden, selv om det ble 4-0 mot Strømsgodset. Tolv poeng da Start. Likt med Hauge med Ålesund. Også likt med Haugesund. Med Våge Nilsen. Så er det Bamberg, og den er utenfor. Og det er corner for Haugesund. Det blir vel siste mulighet til å få seg en scoring i denne kampen for hjemmelaget. Hvis det ikke blir det, så holder Start nullen for første gang i år. Ja, de får en mulighet til. En ny corner. Da er tida ute, så blir denne avklart. Så blåser Espen Berntsen av kampen. Og lengste nå, og da er det slutt på Haugesund stadion. De får med gule og svarte drakter på tribunen jubler. Det samme gjør Mons-Ivar Milde. Han smiler og er glad. Mens Jostein Grindheim, han er i litt dårligere humør. Og Kristoffer Ai. Ingen tvil om hvem som er dagens startmann. Skåret begge målene for Start. Et startlag som viste veldig fine takter i andre omgang. De holdt, sto imot i første. Det var mye svagt spill i første omgang. Ikke bare fra Start, det var mye dårlig passningsspill. Men de kriget inn disse målene og kjempet til seg tre poeng på en vanskelig bortebane for Start. Og det er grunn til å fortvile for Haugesund-mannskapet. Så har vi lagkapteinene der nede hos Anne Sture etter handshake for peace. Og da skal vi høre hva de har å si. Gratulerer. Hvordan kjennes dette? Tusen takk. Nei, det var utrolig deilig. Endelig holdt vi nullen, og da vinner vi. Det er så enkelt. Så jeg var veldig bra i dag. Jeg er veldig fornøyd med innsatsen og gutta, alle sammen. Takk skal du ha. Vegard Skjerve, det ble mer skuffende for dere. Hvorfor blir det tap i dag? For at vi er revet i begge boksene, rett og slett. Det er alt forholdelig. Vi kan score 4-5 mål i dag, men så roter vi til på to drittsjanser. Så det er for dårlig i begge 16, rett og slett. Takk skal du ha. Yes. Og det startet det andre omgången. Start bygger opp spilt. Vi pratet om det. De må få god følelsen med å få en del passninger som treffer hverandre. Williamson inn til Ajer, og 1-0 etter et godt bygd opp angrep av Start her. Williamson meget godt header ned til Kristoffer Ajer. Siden det er Haugesund som kommer på neste. Haugesund, god tid. Dårlig passning inn til Harald Seid som får foten på den. Siden det er Wikstøl, godt slått frispark. Bråtveit må strekke seg for å få den ut i hjørnet. Och sen har vi Ovello. Gott tajmad passning, gott tajmad löp av Kristoffer Ajer. Bråtveit på fel ben, Ajer sätter den retligt vid sidan av han, men meget gott av Ovello Ajer. Sen har vi elegant av Ajer igen. Klackar Williamson igenom och där ska han ju sätta 3-0, men mister den alene med Bråtveit här. Ja, jeg regner med at Ajer er fornøyd med to. Jeg regner med at du også er fornøyd med to skåringer. Dere holder nullen og tar tre poeng på bortebane, Mons-Ivar Melde.
Jeg er fantastisk stolt av guttene. Dette er jo en kjempeoppreisning for oss. Klart vi har kjempet hardt i det siste, og vi har slåss med de midler vi har. Og måten guttene står frem på her, vi vinner 2-0 i Haugesund mot et... Altså, Haugesund er et robust lag. De slår oss nok i, hva skal jeg si, i kraft. Men jeg synes guttene er klok. Vi klarer å spille oss gjennom noen ganger, og vi er nær 3-0 på slutten. Men det vi tar igjen på en måte i klokskap og i det å tørre å spille på bortebane, det Haugesund er oss litt overlegne i duellspill og i kraft. Ja, altså skjer det noe, fordi åpningen er jo ikke spesielt sterk, og så er det ikke hverken ballsikkert eller sjanseskapende egentlig i første omgang, Joakim. Nei, første omgang så er det dårlig presisjons i startspassningsspill. Jeg har pratet om det i pausen. De må få et par passninger til hverandre, få en god følelse på selvtilliten. For selvtillit betyr alt. Og da får han den 1-0-score i Maier. Men husk også på, jeg er veldig imponert av Haugesund i starten av kampen. Haugesund har et enormt trøkk i spillet sitt i begynnelsen av kampen, og da henger ikke vi helt med. Og det er litt nivåforskjell på oss i starten av kampen. Men jeg synes vi spiser oss inn i det, og det er klart ja, vi kan diskutere i matte og fram, men 3 poeng er så ufattelig viktig. Første gang vi holder nullen på år og dag, så vi har lov å være fornøyde i dag. Absolutt, og ikke minst at dere mangler nøkkelspillere. Du snakket om det på forhånd, disse ganske mange unge spillere som skal ut og gjøre det for dere. Ja, men disse gamle guttene, de må pine med å skjerpe seg litt. Slutte å få karantener og røde kort og så. Det er jo de som skal bære dette laget, så de må våkne nå altså. Men Ayer bærer dere jo i dag. Ja, fantastisk. Han har sånn vinnervillig, og jeg senser noe på oppvarming. Jeg senser noe i garderoben. Og han skårer 2 flotte mål og avgjør kampen for oss. Det er fantastisk bra for en så ung gutt. Og han er den klokeste spilleren på hele banen, og han er 17 år gammel. Ja, da kan du tenke deg selv. Takk skal du ha. Jeg tror faktisk at vi skal få med oss den klokeste spilleren på hele banen, ifølge Joakim Jonsson. Gratulerer. Ja, tusen takk. Kom litt nærmere inn her. Ja, hvordan føles det? Du fikk skryt av treneren din her. Hva sier du selv om dette her? Nei, først og fremst så er det 3 utrolig viktige poeng. Det betyr utrolig mye for dette laget å få 3 poeng. Vi har slitt det siste, og det at vi vinner en sterk bortseier her, det er utrolig deilig. Ja, vi kan se på skåringene dine også. Det var litt diskusjon på den første, hvor man med første øyekast kunne tro at det var en offside, men det har vi slått fast at det var det ikke. Jeg tror egentlig selv at det er offside, så jeg bare setter den i mål for i tilfelle, men det, jeg ser at linjemannen ikke har flagget oppe, så er det utrolig deilig. Ja, den er korrekt, for mannen lengst ned i høyre hjørnet opphever den offside. Men det så også ut som du ble nesten litt avventet når du fikk bollen. Skal du avslutte, skal du ikke avslutte? Ja, jeg lurte på om det var offside, men jeg har lært at jeg skal sette ballen i mål uansett, så da kommer det andre. Der får jeg krampe, så det er slitig å komme meg helt fram, men det var utrolig deilig. Det er ganske sterkt det der med krampe. Hva betyr den seieren her for dere nå? Det hadde ikke vunnet siden 3. mai. Nei, den betyr utrolig mye. Det at vi klarer å holde nullen, ikke minst. Det at Håkon får den godfølelsen at han har stått fantastisk bra i sist og sluppet inn mål etter mål. Så det at vi får 2-0 her, det er utrolig deilig. Og så må vi se frem til neste helg. Det er ny kamp da. Takk skal du ha. Tusen takk. Den neste gjesten vår er nok ikke like fornøyd. Jostein Grinhaug, din oppsummering. Ja, jeg synes vi kommer godt ut av blokkene. Det er bra de første 20 minutterne. Det var litt hen i midtperioden første omgang, og så drar vi det opp igjen på slutten. Andre omgangen nå, det er tålig bra hele veien. Vi er ineffektive i dag, det er vel det som skiller. Tålig bra hele veien. Hva sier du? Jeg synes det er igjen at man starter veldig bra, så får man ikke den utdelingen. Starter mye passningsfel, og så blir Haugesund på en eller annen måte dratt ned litt grann i tempo, dratt inn i startstempo. Mange passningsfel der også. Sen tycker jag att laget sliter lite grann med att föra och styra spelet själv och skapa chanser. Man är bättre när det blir lite kampbilder som mot Strömskott till sist här. När man får de brudna kan kontra lite raskare på dem också. Ja, jag är inte helt enig denna gång. Jag syns att vi skapar plenty till att skåra både 1, 2, 3 och 4 mål. Så, och när man har ball etablerat så syns jag att vi är så flinke. Jag syns att vi är skapande. Vi kommer runt på sidorna och kommer på inlägg till inlägg. Så, du kan inte göra så mycket mer än det. Det vi är dåliga det är ju, att sätta den i mål och vara effektiva. Men så får vi diskutera på kammer så då. Men er det så rart, du må snakke om effektivitet, det er vel sånn fotballen er, men vi sto her sammen for en uke siden, og dere var jo effektive så det holdt. Ja da, og fikk litt
betalt for det i dag, da. Eller ikke betalt, men du måtte... Det jevna seg ut? Ja, det gjorde det. Og, men det er jo der vi er. Og det er derfor vi har 12 poeng, og det er derfor vi er nærmere bånd enn vi er i øvre halvdel, og får jobbe ut ifra det. Takk skal du ha. Selv takk. Vi kan jo ta et kjapt blikk på tabellen også, som Grunnhaug sa. De har 12 poeng nå. Ja, her ser vi resten av runden. Vi skal veldig snart videre til Molde. Der er Sandefjord på besøk nå klokka 6. Men her ser vi altså tabellen med Haugesund på en 12. plass. Start har klatret til en 9. plass. Det kan være en viktig seier for Start dette her, Joakim. Ja, den var oerhørt viktig. Hadde de forloret denne matchen, så hadde det blivit litt et gap opp. Og man så et startlag i første 50 minutter med dårlig selvfortroende. Det hadde jo bare blivit enda dårligere. Men nå får man denne boosten igjen. Liksom. Så for Start var det her oerhørt viktig, men for Haugesund støtte som rikosjett tilbake i dag etter en strålende innsats sist helg. Vi skal til Molde, der er Jon og Co. klar veldig, veldig snart. Molde har besøk av Sandefjord i dag. Vi takker for oss her fra Haugesund. Mr. Patterson, I'm going to need to verify some information from you. I'm going to need your full name, date of birth, and social security number, please. Sure, understood. Here it comes. Let's get another round! Happy birthday, Sandy Patterson. Whoa. Is that a woman? It's the woman that stole your identity. Here's my license with my name right there. I'm calling the police right now. Good luck, pal. I'll be long gone. What are you, a fucking Kenyan? Identity Thief. Vises her på Seymour. Seymour.no og i vår apper. Deal, little fella. Well, that's classified. So I couldn't tell you, even if I wanted to. But it is pretty cool. Are you funning me, son? Come on! Let's do this together! I've never seen anything like that. Pacific Rim. Premiere 6. juni på Seymour, Seymour.no og i vår app. What's your name, boy? Django.
DJ. Django Unchained, se den på C-More og C-More Play. I believe men of talent have a part to play in the war to come. Game of Thrones, sesong 5, vises på C-More. Loved by millions with a powerful army and the right family name. Good luck finding him. Who said anything about him? Game of Thrones sesong 5 vises også på cmore.no og i våre apper. Take your crew and walk away. That's the only way you're gonna keep your family safe. Your brother never told you never threaten a man's family. I give you the order. Mr. Letty, we'll get you shot. Full pardons all the way around. Take it or leave it. Guys, we gotta come up with another plan. They got a tank. Fast and Furious 6. Vises her på C-More. C-More.no for vår app. Don't have water at that altitude for such a long time, you won't survive it. The women's movement was going to change things, and we would be a part of it. It was the unveiling of Francis's cut of The Godfather. It turned in a trailer, pal. Go back and give me a movie. What drives you? I'm a combative person, so I like crushing bastards. The more I started to see what the government had done, really ugly things. And once you see something like that, you can't unsee it. But that all just felt normal to me. I certainly was very confident that I would never be caught. At some point, did Damien invite you to some meeting? A cult, satanic meeting.